Det å få lov til å sove på Ullevål, det er det ikke så veldig mange som jeg tror kommer til å få oppleve. Det er jo skikkelig artig da, å få være en av de 100 som får lov til å spille her på Ullevål. Jeg føler meg spesiell. De to tingene jeg har gledt meg mest til er å være i garderobene for å se på alle spillerne sine drakt. Det jeg gleder meg mest til er å møte kjente fotballprofiler. De aller første i verden skal få lov til å sove i telt her ute på gressmatta på Ullevål stadion. Velkommen alle sammen til Drømmedøy. Kjempefin åpningsseremoni, supre rammer, fint vær. En av verdens beste triksere som underholdt ungene og skapte forhåpentligvis da inspirasjon til å trene enda mer. Vi kunne ønske det var noe sånt opplegg da vi var små. I løpet av dagen har jeg lært å trikse, eller sånn ta ballen på nakken. Det beste var da vi fikk snakke med Ødegaard. Er det bare å jobbe hardt og drømme stort, så er alt mulig her i livet. At navnet mitt står på ledskjermen er veldig kult. Jeg kjører rett på! Deilig takling! Hallo, alle! Hei, hei! Tenk på kosdokker. Ha det hjertelig av flylag. Sove godt, spise godt og ikke minst være i aktivitet, det er veldig viktig for å ha et godt liv. Man kan jo ikke bare spise godteri og sjokolade heller. Faktisk første gang jeg kommer til å sove i telt. Det har jo vært en ganske lang dag, så jeg tror kanskje mange kommer til å sikre til å sovne fort. Jeg er kjempetakknemlig for at jeg får lov til å sove her. Det er en veldig ære.